Hallo folkens, og velkommen tilbake til Pedo Expose-kanalen. I dag har vi dessverre ingen pedofil å expose, men til dere som lurer på hvordan det går med hele den pedosaken da, eller trullsaken da, som mange av oss omtaler den som, så er jeg fremdeles ikke hentet av politiet da, så dere som tenker å skrive skjemme kommentarer om at «Å, så fin fengselskøtt du har fått tappe», ikke skriv det i kommentarfeltet, for det sårer meg veldig, veldig mye. Spesielt hvis dere skriver det i kommentarfeltet. Uansett da, så tenkte jeg sånn, ok, siden vi ikke er hentet av politiet, så må vi jo på en måte ta tak i noen flere problemer da, ikke sant? Og selvfølgelig det kan være at vi får enda høyere straff, fordi vi tar tak i de problemene også. Fordi det er veldig straffbart selvfølgelig å ta tak i pedofili, så det burde jo være straffbart å ta tak i andre problemer også da. Men ok, uansett, jeg har gjort litt research nå, og tenkte litt sånn, ok, rett. Hva er det nest største problemet i YouTube-Norge da? Da fant jeg ut at det er løgnere og hyklere, og så gikk jeg videre nedover på lista, og så fant jeg liksom ikke noe sånn veldig interessant som jeg ikke har snakket om før da. Men så kom jeg til sånn punkt nummer 12 da, og det er hatkommentarer da. Nå snakker jeg ikke om hatkommentarer liksom mot meg, det er egentlig ikke et problem, utenom dere som selvfølgelig kommenterer frisyren min i dag. Ikke greit. Men slike hatkommentarer som foregår i andre litt sånn sårbare YouTubere sine kommentarfelt da. Og det som har skjedd er at for noen uker siden så la jeg ut en video der jeg tullet med at, eller tullet, jeg tullet, ok, sure. Så tullet jeg med at norske YouTubere skulle ta og bade med en brødrister, mer eller mindre, ja. Og nå er det noen som har laget en bruker, som heter Brødristeren, og det den personen gjør er at den går rundt og kommenterer på norske YouTubere sine, eller i norske YouTubere sine kommentarfelt, ganske stygge meldinger da. Og selvfølgelig disse YouTuberne kommer jo til meg og bare, hva faen er det her liksom, vi vet at det er deg og bla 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 bla. Men nei, jeg er ikke Brødristeren, ok? Jeg beklager at jeg startet det meme, det var ikke med vilje, ok? Men gjort er gjort og sagt er sagt liksom. Men da, så tenkte jeg, ok, vet du hva, da må jeg gjøre enda mer research og finne ut hvem er egentlig den brødristeren, ikke sant? Hvem er det som kommenterer disse stygge tingene og gjør at jeg havner i masse trøbbel, liksom? Og jeg fant personen. Jeg fant ut hvem som står bak hele brødristeren-brukeren. Og i dag så har jeg den personen her med meg. Jeg har snakket litt med han, og vi har kommet frem til at han faktisk har lyst til å be om unnskyldning for veldig mange av de tingene han har skrevet i ulike kommentarfelt da, rundt i YouTube-Norge. Personen som står bak brukeren Brødristeren er han her. Navnet hans i virkeligheten er også Brødristeren, og Brødristeren kom til meg for et par dager siden og fortalte at det var han som hadde skrevet de helt horrible tingene i andre YouTubere sine kommentarfelt. Og jeg tenkte, ok, vi kan kanskje ta og lese opp noen av de meldingene nå i dag. En av kommentarene som Brødristeren har skrevet er på Viktoto sin video. Dette er Viktoto sin Draw My Life-video, hvor hun snakker om at hun har blitt seksuelt misbrukt av sin bestefar, samt noen andre ganske grove og oppsiktsvekkende temaer, som man virkelig, virkelig ikke skal tulle med. Det Brødristeren skrev der var: «Hvis du hadde druknet, hadde jeg hoppet uti etter deg.» Det er en veldig, veldig ekstrem kommentar å komme med, og jeg mener virkelig at det er ikke greit i det hele tatt. Og jeg skal faktisk ta det litt sånn step for step for dere som er autister der ute, og ikke skjønner hva som skjer dersom en brødrister prøver å redde deg fra å drukne. Og jeg skjønner, og akkurat i denne situasjonen her, så har jeg bare lyst til å understreke det at brødristeren mente faktisk ikke noe vondt med det, men brødristeren mente faktisk at, ok, hadde du druknet, så hadde jeg kommet og hjulpet deg da, ikke sant? Ikke sant, brødristeren? Det er akkurat det du ville, ikke sant? Det er ikke min feil at bestefaren hennes knullet henne. Jeg mener selvfølgelig. Det er veldig hyggelig av deg, det er veldig hyggelig av deg. Jeg synes nesten det var dumt at vi tok tak i akkurat den kommentaren der, for det var egentlig bare hyggelig ment. I den andre kommentaren, som nå er skrevet på Truls sin video, den her er slettet, så det er bra for deg, brødristeren. Men her skriver han at «Kan du knulle meg i badekaret ditt? Jeg er 13 år». Og det er jo veldig, veldig stygt, fordi det å tulle med pedofili på den måten der er virkelig ikke greit. Det er ikke greit i det hele tatt! Og jeg bare føler at det her er tatt helt ut av kontekst rundt den pedosaken som har foregått nå. Fordi Brødristeren er faktisk 16 år, og i den meldingen her så oppfordrer Brødristeren til å komme og knulle han, liksom. Og alle vet at Truls knuller ikke mennesker over 15 år. Så den henger ikke helt sammen. Det her er også en annen kommentar som Brødristeren kom med.
Og det her faktisk på en av mine videoer, og den delen med at jeg har likt den, det var faktisk bare en misklikk. Både hjertet og liken er, det er misklikk fra min side, det beklager jeg. Jeg skulle egentlig dislike den. Og det Brødrelsen skriver her er, jeg er 13 år og håper Truls vil knulle meg i badekaret sitt. Og det er jo ikke morsomt i det hele tatt. Det her er ekstremt, ekstremt alvorlig humor. Og det, jeg vil ikke anse det som humor engang, fordi det er så stygt, rett og slett. Det her hadde faktisk liksom resultert i at Truls hadde dødd, dersom han hadde prøvd å knulle Brødrelsen i badekaret sitt. Så ikke greit, og jeg håper virkelig at du ber om unnskyldning for det, Brødrelsen. Du gjør det, ikke sant? Hadde hoppet til badekaret hans en million ganger fordi han er en ekkel pedo. Ja, ok. Neste kommentaren er på videoen til Kim Køste, hvor han snakker om gullsnutten, og når han snakker om årets meningsbærer, så sier han det her. Det er ikke så mange som tør å stå for noe, for faen, det er det jeg skal si, å stå for noe. Det er ikke så mange som tør å stå for noe, fordi jeg tror dessverre at veldig mange norske youtubere er redde for å bli arrestert for det, ikke sant? Med sånne kanaler som Tappelino og sånne som er ute og løker, så er folk redde for å stå for noe på nett. Og det Brødrelsen da har kommentert er, den kommentaren din om Tappelino fikk meg til å ville hoppe i badekaret ditt. Og ja, jeg ser standpunktet til Brødrelsen her. Jeg skjønner greia di, ok? Jeg skjønner at enkelte av utsagnene til Kim Køste de siste månedene har fått deg til å ville drepe han. Jeg tror ikke du står alene om det, men det er virkelig, virkelig ikke greit å kødde med det, ok? Kan du være snill og be om unnskyldning for det? Faen heller da, han er jo helt mongo. Hva forventer han når han er en rita da, Hitler? Jeg skjønner seriøst ikke hvorfor jeg tok deg med på det greiene her. Du sa at du skulle be om unnskyldning på starten av videoen, ok? Og da må du faktisk klare å gjøre det, og ikke bare komme med frekke kommentarer, ok? Det er veldig, veldig alvorlig. Skjønner du det? Og tiding fag. Ok, greit. Men, altså, uansett da, verst av alt her er uten tvil det at han ikke bare har gått liksom til angrep på youtubere. Youtubere har ofte litt tykkere hud. det er ikke ironisk ment, altså. Har ofte litt tykkere hud da, enn det liksom vanlige folk på internett har. Og det Brødrelsen har gjort her, som er enda mer alvorlig enn alle de andre punktene, er det at han rett og slett har gått til angrep på en av liksom seerne på en av videoene mine da. Og det denne seeren skriver da, fordi hele greia er bare en misforståelse, noe jeg skulle ønske Brødrelsen kunne ta litt lettere, noe han selvfølgelig ikke har gjort. Og det er det at etter det du sier i denne videoen, er at Benjamin Spiller har kreft, men egentlig så sa han at han skulle skinne seg hvis han fikk 10K før jul. Og det fikk han da, please ikke lyv igjen. Og videoen min er selvfølgelig bare ironi, det er bare ren kødd liksom. Og jeg skjønner det, folk kan misforstå liksom og alt sånn. Men det Brødrelsen kommer og skriver da er, kan du please putte meg i badekaret ditt? Og jeg synes virkelig, virkelig ikke det er greit at du skriver Brødrelsen. Jeg synes det er veldig, veldig over the line. Og jeg bare ser for meg, tenk om Truls the Gamer faktisk hadde puttet deg i badekaret sitt, da, hva som faktisk hadde skjedd. Hadde du klart å leve med det da? Hadde levd som en konge. Deretter hadde jeg badet med enda flere autister. Vet du hva, jeg tror kanskje at jeg ikke kommer til å legge ut den videoen her. Hvis den blir lagt ut, så er det i så fall privat. Jeg beklager, på vegne av Brødrelsen. Jeg beklager den, altså. Det var faktisk jævlig dumt av meg. Jeg beklager at jeg tok med han på det showgreiene her. Det skal ikke gjenta seg. Jeg skal ikke fucke opp igjen. Sorry.